Jeg har behov for et nytt mobilabonnement. Ja, i Digi så har vi abonnement basert på hva de fleste har behov for. Da tar jeg det abonnementet der det gratis å ringe til folk som heter Frank, sånn der fri Frank. Nei, det, altså, det har vi ikke. De fleste har vel ikke behov for det? Nei vel? Jeg kjenner en lege som du snart vil få behov for å ringe til når jeg ferdig med deg. Vet du hva han heter? Frank. Fastlege Frank. Ring så mye du vil til hvem som helst. Med Nonstop Large får du fri bruk av minutter og meldinger og hele 5 GB data for 299 per måned. Bestill på djus.no.